God morgen, folkens. I dag skal jeg dele med dere min sånn backstage. Og dere pleier ikke å se på dette her når dere kommer til salongen. Men jeg skal dele den litt, slik at dere ser på hvordan fungerer dette her. Sånn, jeg skal forklare litt, ikke sånn veldig grundig, hva det brukes til. Det er jo en del ting. Dette her er jo vår detox. Jeg pleier å bruke den behandling generelt før. Hvis hår er veldig pigmentert, for å åpne hår. Og den jobbes med en dampmaskin. Dette her er ikke en vanlig rettetang. Hvis du ser, der kommer vann ut herifra. Man kan kjøre dette her på vått hår. Og der er dioksidanten. Forskjellige oksidanten i forhold til hva det er som er jo behov for hår. Jeg jobber med to bleking her. Dette her er fra Brasil. Det er fra Hobson Peluquero. Det er det som jeg gjør til hår som er litt mer utfødende. Og dette her er jo fra Joico, som er jo lettere for meg å få tak i, fordi jeg har fått tak i her i Norge. Og det lysner veldig godt, men jeg bruker det mest for nordisk hår. Og her er jo forskjellige pensel, noen som er litt stivere, noen som er litt mykere. Det er forskjellige på penselet i for eksempel tykkere hår, da må jeg bruke dette her. Kam hete, dere har sett en del av de hetene her. Noen som har jo mindre hull, og det er for forskjellige teknikker. Og disse her som har litt mer, men dere ser det er noe innimellom her. Og i stedet for folie, så pleier jeg å bruke disse her. Fordi de varmes ikke. Du kan igjen bruke det. De her har jeg brukt nå over et år, og de er ikke sliten. Det blir ikke varmt når vi setter på hår. Fordi ofte med aluminium jeg opplever at det blir for varmt, og jeg trenger at produktet jobber litt lenge. Her er jo, ja, vekt. Vi må bruke mye vekt for å lage proporsjoner. Noen ganger så bruker vi egentlig ikke vekt, men vi bruker, ja, dette her for å se mengden av produkter og proporsjoner, hvordan vi skal jobbe. Så, ikke minst viktig når vi snakker om blond. Her er jo, jeg pleier ikke å farge hår eller tone den på grunn av oksidering. Det har vi snakket litt før, men jeg skal snakke flere ganger igjen at dere forstår det bedre. Så i stedet for farging, så pleier vi å bruke de pigmentene her. Som er jo i pink, grønn, platino som er jo blå, og sølv som er jo svart. Ja, kan si svart. Og dette her er en blanding. Hår som har masse forskjellige pigmenter fra før og sånt, så bruker de seg for en blanding av alle de firene. Og vi har sluttet med Extreme, fordi det er den som lukker skjellag, slik at de pigmentene kommer ikke ut. Og her er jo våre CC-hyppe, heter det på portugisisk. Det er en serie som er blandede. Og spesielt dette her, det har en teknologi som heter Bioacetum. Det er det som normaliserer pH til håret etter behandling. Generelt sett, vi går i pH 10, en bleking, og dette her normaliserer pH til håret som er jo fide. Så, da delte vi litt, og i dag har jeg en del strippe. Da må jeg, ja, begynne å fikse her. Ha det! I det håret her, vi skal jobbe med å fikse de gamle strippe og ta etterveksten. Ja. Her har vi gjort detox. Og det er litt lysere nå, fordi vi tatt vekk en del av pigmentet, der det kan se glans, så vi prepper håret for prosessen. Og vi skal jobbe litt etter veksten, og så litt lengde for å ta litt av denne gullkjær. Ja, der er folie på. Hele hodet er jo ferdig, så venter vi på den tiden at det kjemisk behandling skjer. Som dere ser her, fargen begynner å bli klar, for det er litt kjekk. Vi kan se egentlig fra utenfor folie, men cirka på hva det som kunne ønske. Da vet vi om vi er klar for det. Vi sjekker litt av fargen, så om det ikke er blitt flekkete, om vi er i den ideelle tonen vi trenger for å få det blond. Og det ser sånn ut. Bedre, ja. Overgang nå. Veldig, veldig pen. Likte du fargen? Ja, veldig fornøyd.
Dette er jo vår resultat. Jeg håper at dere likte og setter litt pris på detaljene. Se litt om du lurer på noe. Bare send en melding til oss.